Så ønsk hjertelig velkommen til kulturminister Trine Skei Grande. Ja, kjære alle sammen. Jeg holdt en tale på Spill ut i verden, konferansen som Norsk Filminstitutt hadde, og da sa litt om min holdning til spill. Og kanskje er det sånn at det jeg sier til dere i dag virker helt åpenbart, men av og til så må det faktisk sies av noen politikere også. Mitt syn på spill er at det både er kunst, kultur og næring. Det er fellesskap som bygges på tvers av landegrenser og sosiale skiller. Spill er fantastisk pedagogikk, og spill er en ferdighet. For noen så er det å spille å skru på verden. For andre, som for eksempel meg og Erna av og til, så er spill å skru av verden. Men her i dag på e-sportdagen så vil jeg legge til en liten viktig detalj på den lista. Et dataspill og e-sport er ikke det samme. Dataspill er en hobby, e-sport er en sport. På en liten bakketopp ved siden av der jeg kommer fra oppe i Nord-Trøndelag, så ligger det en folkehøyskole, nemlig Grong folkehøyskole. Det var en av de første folkehøyskolene som utviklet en egen linje for e-sport. I søknaden til Grong så ber de blant annet om at du skal skrive om hvilke ambisjoner du har for spillinga. Hvor mange hobbyer er det naturlig at du stiller det spørsmålet? Eller hvis du snur på, hvilken sportsgren er det naturlig å stille det spørsmålet? Ja, alle sportsgrenene er det naturlig å stille det spørsmålet. Det er et helt logisk spørsmål å stille for noen som har e-sport med ambisjoner. Så derfor så er det så kult å få lov til å komme hit på e-sportdagen og møte de folkene som er engasjert og som har en drivkraft og en kompetanse for å utvikle herre videre. Dette er et viktig arrangement, selv om det er ytterst få som kommer gjennom nåløy og blir profesjonelle spillere. Jeg mener om at 7-åringen er grannevø på, han er helt brennsikker på at det er det han skal bli. Men det er en inspirerende bredde og for alle oss som er glad i spill. Medietilsynet forteller oss at 97% av alle gutter mellom 9 og 16 spiller dataspill. Det er dessverre bare 63% av jentene, men jeg tror det kommer til å gå over. Før i tiden så ble det sett på som et alarmerende tegn. Det ble advart i det vide og brede, men jeg føler at det er ikke så ille lenger. Det er fortsatt noen som holder på. Vi har fortsatt en debatt om å forby mobiltelefoner på skolen, så det sier litt om synet på teknologi i samfunnet generelt. Men frykten for firkantøya når TV-en skal komme, føler jeg er litt dalende. Og det er på grunn av arrangement som e-sportdagen som viser hvor stort dette spilluniverset egentlig er. Og det er et univers som ikke er sånn som mange tror tilhører en annen galakse, det er helt feil. Jeg har brukt snart et halvt år nå av livet mitt på å prøve å snakke opp spill. Og for å være helt ærlig, når Venstre trådde inn i regjering, så tenkte nok vi at nå kommer nerdenes revansj. For det er litt ubegripelig for meg at ikke flere andre partier ser potensialet i det som ligger i dette mediet, både som kunstuttrykk. Det er helt klart at mye av det vi ser i spill er bra kunst. Det er en sport, det er pedagogikk. Det er en enorm næring som kan skape mange arbeidsplasser i Norge hvis vi har tort å satse på det. Det er underholdning, og det er fellesskapsbyggende. Og det er ferdighetsbyggende. Jeg har besøkt gamerne på TG flere ganger, og spillutviklere i miljøet både i Hamar og i Bergen. Der reste rundt på sånn gründerturné forrige sommer, så besøkte jeg veldig mange som drev med spillutvikling over hele landet. I både hver by og hver vik. Og jeg er grunnleggende teknologioptimist. Jeg vet at disse folkene her sitter med en kompetanse som kommer til å være med å utvikle og endre Norge. Og jeg hadde den store æren av å få åpne TG i påska. Det var en stor opplevelse. Og jeg kjenner på drivkrafta og skaperkrafta som er i det rommet, og vet hvor inspirerende det bør være for Norge som nasjon. Altså, tenk på det. Framtidens jegerflypiloter. Når vi får de nye flyene, jeg tror ikke jeg røper noen statshemmeligheter nå, men når vi får de nye flyene som vi får fra USA, så ligger nesten alt
av hyperteknologi I hjelmen. Inni det flyet. Og det betyr at alt som den piloten skal styre, har den I det hjelmutstyret den har rundt seg. Det betyr at antageligvis, så før så fant du de beste jagerflypilotene I en gymsal. I fremtiden så finner du de beste jagerflypilotene på TG. Det de kompetensene som kommer til å være viktige for å klare å manøvrere en sånn type teknologi som det vi ser nå fremover. Eller når du ser hvordan kirurgene øver med VR-teknologi. Eller for meg da, som opptatt av barn- og ungdomskultur, tenk dere hvilke fantastiske muligheter det ligger I å spre kunst og kultur til unger gjennom å bruke denne teknologien og denne kompetansen. Jeg bruker å si at hvis du lærer I lærerne, så kan du putte VR-briller på ungene dine, og så kan du gå på den beste kunstutstillingen I Europa sammen, uten at det koster en krone. Det klart at det demokrati. Det kunst- og kulturspredning. Det viser at vi kan faktisk være med og bygge en ny nasjon der vi bygger demokrati nedfra ved å bruke teknologi. Så mens noen ser teknologien som trussel mot demokratiet, så ser jeg at her har vi enorme muligheter til å spre kunst og kultur og kunnskap til folk som vi ellers aldri hatt muligheten til å gjøre. Det noe vi har forbeholdt de få, som vi nå kan spre til mange. Jeg merker jo hvordan holdningene annerledes. Altså når Venstres landsmøte prøver alltid noen å hacke eller få ned hvert eneste år. Da blir vi litt stresset og ikke minst fryktelig sur. Mens når TG blir hacket, som de også blir hvert eneste år, så koser de seg med den krigen som pågår når noen prøver å få ned systemene dem. Men spilling ikke nødvendigvis e-sport. Det derfor vi har en jobb med folk med å få dem til å forstå forskjellen, og at vi skal ha ulike virkemidler for det delene. For det første, spill både kultur og næring, og det en hobby. Det en hobby som kan gi glede, læring og mestringsfølelse. Når jeg har en granne som var på Hudøy i uka som gikk, og midt I uka selvfølgelig hadde lyst til å hjem, så var det lokkinga om at det skulle vanke et nytt spill, bare han klarte å holde ut uka, som gjorde at telefonrøret ble slengt på, og uka ble holdt ut. Det derfor så mange av oss faktisk spiller, og vi synes det kjempeartig. Men spill kan også være dønn seriøs sport. Ambisjonsnivået hos e-sportspillere tror jeg I heller bør snakke om at vi burde hatt et høyere ambisjonsnivå hos politikerne. For å forstå hvordan vi kan tydeliggjøre hva e-sport kan være, men mener også at e-sporten trenger litt hjelp. Fordi at vi trenger å forstå hva denne sporten faktisk innebærer. At TV2 Sumo og VGTV viser Telenor-ligaen, og at NRK viser finalen I Counter-Strike kjempebra. Men det ikke sånn at de da gjør e-sporten en tjeneste. Det handler jo om at disse kanalene må skjønne at for å overleve, så må de faktisk sende det folk vil se på. Det det e-sporten som faktisk gir disse mediehusene entusiasme, glede, kompetanse og seere både nasjonalt og internasjonalt. Og det virker som de ikke helt har tatt innover seg det første. ESPN hadde en sak for 2 år siden som gikk viralt som der de skrev at flere mennesker som benker seg foran skjermen for å se en finale I League of Legends enn en finale I NBA eller I baseball. Det allerede sånn I år at Twitch større enn både Netflix og HBO. De som ønsker å drive med e-sport eller følge sine forbilder, som for eksempel norske spilleren Rain eller den verdenskjente Ninja, har masse kanaler å gjøre det på. Og folkens, dette ikke en egen galakse, dette liksom vår verden. Og veksten I spillbransjen og innenfor e-sport de siste årene så enorm at det vanskelig å egentlig skjønne. Både når det gjelder antall spillere og nivået. Og jeg tror at det bare et spørsmål om tid før e-sport også blir en del av de olympiske lekene. Og da synes jeg det ganske kult at vi nordmenn har utøvere som så dyktige at de kan ligge helt I front. For jeg skal innrømme at jeg begynte på min kulturministerjobb med å dra til Pyongyang og få medaljer. Jeg synes at det var ganske gøy, og det gjør jeg gjerne I andre områder også. Og det ingen grunn til at Norge skal ha lavere ambisjoner sportslig på dette feltet enn vi har på andre felt.
Og så det en utfordring som jeg har tilbake, og som jeg synes det kjempebra at dere tar tak i nettopp i dag. Og det nulltoleranse for mobbing og hets. Men den veksten som e-sport har hatt, så betyr det ingenting hvis sporten ikke klarer å framstå som seriøs. Og jeg redd for at de historiene vi hører fra toppen ikke inspirerer og skaper, men faktisk skader bredden ved spill som hobby. Jeg vil ha at vi skal ha like gode forbilder her som vi har i andre idretter. Ellers så vil aldri e-sport forstå som en ordentlig sporten de med. Og da hjelper det heller ikke at vi mange seere eller et skyhøyt nivå. Og jeg blir ganske skuffet når jeg hører historiene om folk som har blitt mobba ut av sporten. Derfor er det fantastisk bra at dere i dag tar opp det som tema. Viktigheten av forbilder, inkluderende oppførsel og gode holdninger. At sporten i seg selv tar herre utfordringen å jobbe med, det er tiltak som både kan gjøre at dere kan følge opp dårlig oppførsel, men det tror jeg også kommer til å endre holdningene i miljøet. Ingen skal mobbes ut fra å drive spill, om det er en aktiv sport eller om det er en hobby. Derfor så er det bra at både lag og arrangører driver knallhardt med holdningsarbeid, og at Telenor-ligaen legger fokus på det. Spill skal være alvorlig, men det skal også være inkluderende og artig. Og det er en alt for stor sport til at man ikke skal ta de holdningene offensivt. Så utfordrer jeg dere som spillere, som fan og som arrangører med å fortsette den jobben. Meld fra hvis noen opplever netthets og mobbing og dårlig oppførsel. Bare et godt forbilde og gi beskjed hvis noen er useriøs. Da tror jeg at vi kommer til å vinne på det alle sammen. Så flere beveger seg nå i retning til å forstå hva e-sport er og innebærer, selv om det innimellom føles som det går litt sakte. Jeg tror når mediene begynner å henge seg på, så kommer de andre politikerne til også å henge seg på dette som tema. Og da vil det gå raskere. Men jeg som kulturminister, jeg håper at vi skal prøve å bidra. Nå har jeg gitt klarsignal til Norsk Tipping og Telenor-ligaen at de kan inngå et samarbeid om tippinga på e-sportturneringer. Og da er det opp til aktørene selv å lage en avtale, men nå er det i hvert fall ingen nei fra Kulturdepartementet. Vi ønsker at en sånn avtale gjerne må inngås. Og det er et viktig bidrag for å skape trygge rammer rundt e-sporten i Norge og øke legitimiteten til sporten. Det er sånne muligheter som nå må gripes, og e-sport er ikke fremtiden eller et blaff det har kommet for å bli. Og jeg er stolt når jeg ser norske spillere som klarer å hevde seg internasjonalt. Jeg er stolt over at det finnes sterke miljøer rundt omkring i landet våre, der man får muligheten til å øve seg og bli blant de beste. Og jeg er glad for alt som sportsgrenene flest, både at vi har både topp og bredde, og at vi har muligheten for å inspirere hverandre. Så jeg vil da si tusen takk for den jobben som dere gjør, og fortsett den innsatsen fremover. Jeg gleder meg veldig til å følge utviklingen, og håper at dere også er med på å endre holdninger i andre parti, slik at vi kan få en større bevissthet av dette som en sport som vi skal satse på fremover. Takk for meg.